Han fant ut hva etterforskertullingen og makkeren hans hadde gjort. Bling! Hele saken gikk dass. Og vi var i ferd med å løslate en barnemorder som hadde gjort det samme før og ville komme til å gjøre det igjen. Dårlig dag for onkel politi, Dave. Men 6 måneder tidligere hadde vi raidet et horereir i St. Martin. En av jentene hadde et foto av vår venn advokaten fra Lafayette. Og da snakker jeg om ekte Tijuana spesial, hvis du skjønner hva jeg mener. Vi inviterte vår venn innom og lot ham ta en titt. Hvis han ville sette spørsmålstegn ved våre etterforskningsmetoder, ville vi la advokatforeningen få kikke litt på hans. Bling, bling, bling. Dipple havnet i stolen. Jeg trodde det ville gå inn på meg, men den kvelden han fikk karamellen, tok jeg ungene med på kino og sov som en stein om natten. Jeg er ikke sikker på om jeg skjønner poenget. Skal jeg være oppriktig med deg, så vet jeg ikke riktig hva vi har å gjøre med her. Men hva det enn er, hører det ikke hjemme i den normale verden. Han tidde. Strøk seg gjennom håret og knadde seg i nakken. Du, jeg tror Butchelter prøver å treffe et ømt punkt hos deg. Og det er børst. En sånn som han får meg ikke til å mene å drikke, sheriff. Det er ikke det jeg snakker om. Han gned den ene neven med den andre, så foldet han hendene på skriveunderlaget og så rett på meg. Denne fyren prøver å sende familien din rett til helvete, og det synes jeg han klarer ganske bra. Det var ikke pent sagt, sheriff. Bootsy ble nesten tatt for fyllekjøring i går ettermiddag. Jeg kjente det krympe seg i meg. Heldigvis var det den rette betjenten som stoppet henne og fikk den andre dama til å kjøre, sa sheriffen.